Takk, president. Transport- og kommunikasjonskomiteen stadfester i en merknad at Bane NOR har en viss handlefrihet gjennom porteføljestyring. Det er jeg veldig glad for. Porteføljestyring ble innført av Solberg-regjeringen og gir Bane NOR en handlefrihet til å planlegge og realisere effektpakker på intercity-strekningene. Dette åpner for at de kan fortsette å planlegge for utbygging av dobbeltspor på strekningen fra Stokke til Sandefjord. Vi i Høyre mener at setningen «Det er heller ikke satt av midler til jernbanestrekningen Stokke-Sandefjord i 2023», som står på side 12 i samferdselsbudsjettet, ikke er i samsvar med intensjon i porteføljestyring. Det vil etter vårt syn være svært uheldig dersom planleggingen stanser opp. Et dobbeltspor på denne strekningen åpner for flere avganger på Vestfoldbanen, noe som er et viktig bidrag for å få flere til å velge toget fremfor bilen på strekningen mellom Skien og Oslo. Vi vet at stadig flere tar toget. I 2019 var det 13 millioner flere reisende på jernbanen enn da Solberg-regjeringen tok over i 2013. Satsingen på jernbane virker. Halvparten av de reisende på intercity-strekningene fra Oslo til Hamar, Halden og Skien finner vi på Vestfoldbanen. Det er like mange reisende mellom Tønsberg og Skien som på hele Østfoldbanen. Det viser hvor viktig et dobbeltspor mellom Stokke og Sandefjord er for å få flere avganger og kortere reisetid. De regionale flyrutene har en spesiell betydning for verdiskapning i hele landet. Kortbanenettet har en helt spesiell betydning for Distrikts-Norge, både for næringsliv og innbyggere. Nettopp derfor sikret regjeringen Solberg flytilbudet i hele landet ved kjøp av ruter. Fritak fra avgifter og overføring av midler til lufthavnen i perioden med pandemi. Vi i Høyre er opptatt av at billettprisene på kortbanenettet skal være på et rimelig nivå for passasjerene, blant annet fordi kortbanenettet i enkelte deler av landet er en viktig del av kollektivtransporten. Konkurranse på kortbanenettet gir rimeligere og hyppigere avganger for folk og næringsliv som skaper, virker og bor i Distrikts-Norge. Vi er også opptatt av å få ned utslippene fra luftfarten ved å stimulere til bruk av miljøvennlige fly- og drivstofftyper. Derfor foreslår vi at regjeringen skulle utarbeide et grønt luftfartsprogram, et forslag som ble nedstemt i Stortinget. Det ser ut til at regjeringen vil innføre et særnorsk krav om økt innblanding av avansert biodrivstoff på fly fra sommeren av. Biodrivstoff er mer miljøvennlig enn fossilt drivstoff, men det koster 3–4 ganger mer enn fossilt drivstoff. Jeg håper økt innblandingskrav gjøres på en måte som ikke rammer flyselskapenes økonomi, og jeg håper regjeringen finner en løsning hvor vi unngår at flyselskapene som flyr på utlandet tar med ekstra mye fossil drivstoff fra utlandet for å omgå særnorske krav. Byvekstavtalene er viktige for å få flere til å velge kollektivtilbud. Det er nødvendig med en tilskuddsordning også for mindre byområder. Det vil si byområdene Bodø, Ålesund, Haugesund, Arendal, Grimstad og Vestfoldbyene Tønsberg, Sandefjord og Larvik. Dette er byer som ikke er inkludert i ordningen med byvekstavtaler. Vi merker oss at regjeringen og SV har bevilget 30 millioner kroner som skal utbetales som et engangstilskudd. Vi mener ordningen med engangstilskudd ikke gir den forutsigbarheten disse byene trenger for å forplikte seg til å nå nullvekstmålet. Gjennom byvekstavtalene får vi til en bedre satsing på kollektivtilbudene, tilbud vi er avhengig av om vi skal nå nullvekstmålet for personbiltrafikken. Vi opplever at regjeringen i sitt budsjettforslag setter satsingen på kollektivtransport på vent. Byvekstavtalene har så langt vært en suksess med hensyn til å bidra til å skape bedre byer som gagner natur, klima, miljø og livskvaliteten til svært mange mennesker. Vi mener at reforhandling og utvikling av byvekstavtalene er helt avgjørende for at byene skal nå sine mål, både for nullvekst i biltrafikken og for klima. Derfor fremmer vi sammen med Venstre et forslag som sier at Stortinget ber regjeringen videreutvikle tilskuddsordningen for de 5 mindre byområdene, med mål om å sikre mer forutsigbarhet enn hva engangsutbetalinger gir. I Høyres alternative statsbudsjett foreslår vi å styrke bevilgningen til de mindre byområdene med 20 millioner kroner. Regjeringen og SV har vedtatt økte avgifter på elbiler. Vi er enige om å øke avgiftene noe, men vi mener den samlede avgiftsøkningen blir for stor. Elbiler må fortsatt være det foretrukne valget mot fossilbiler i alle bilklasser. Det er fortsatt behov for intensiver dersom vi skal nå målet om 100% elbiler i nybilsalget i 2025. Vi opplever at endringene i elbilfordelene blir gjennomført stykkevis og delt. Vi etterlyser en helhetlig gjennomgang av avgiftssystemet, slik at vi unngår å endre på insentiver vi vet fungerer. Alle fordeler på kjøp og bruk av elbiler må vurderes helhetlig og ses opp mot Norges klimamål før det gjøres endringer. I Høyres alternative statsbudsjett foreslår vi å heve momsfritaket til 600 000. Det gjør at flere biler som egner seg godt for familier og for dem som bor i distriktet, blir billigere enn det regjeringen og SV har bestemt. Takk.